الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد Elskede søsken i islam, kjære tjenere av Allah subhanahu wa ta'ala, vi lovpriser Allah subhanahu wa ta'ala som har gitt oss denne ni'ma av å leve til Eid al-Adha, den andre feiringen i islam. Vi spør Allah subhanahu wa ta'ala akseptere det vi har gjort av godgjerninger i disse ti første velsignede dagene av Dhul-Hijjah, som Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam sa, det er i disse dagene der det å gjøre godgjerninger er så elsket hos Allah subhanahu wa ta'ala. Og måtte Allah subhanahu wa ta'ala særlig akseptere våre søsken i islam som er i Makkah al-Mukarrama, som driver å gjøre deres ritualer av hajj. Måtte Allah subhanahu wa ta'ala akseptere fra dem, og måtte Allah subhanahu wa ta'ala la dem komme ut fra hajj som den dagen de ble født uten synder, og måtte Allah subhanahu wa ta'ala bringe dem hjem i god behold. Allahumma amin. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah. Allahu akbar, Allahu akbar, wa lillahi alhamd. Kjære muslimer, Allah subhanahu wa ta'ala, når han gir oss dager som denne, dager der vi skal være glade, dager der vi skal spise, dager der vi skal offre, dager der vi skal lovprise ham, dager der vi skal huske ham. Når Allah subhanahu wa ta'ala gir oss dager som denne her, det er virkelig dager der vi skal være glade. Det er dager der vi skal takke Allah subhanahu wa ta'ala. Og det største du kan takke Allah subhanahu wa ta'ala for. Og hvis man tenker, hva er det vi takket Allah subhanahu wa ta'ala etter å ha fullført Ramadan og på Yom al-Eid al-Fitr? Og hva er det vi skal takke Allah subhanahu wa ta'ala nå? For i Eid al-Adha, noe av det største vi takker Allah subhanahu wa ta'ala, kjære muslimer, er at Allah subhanahu wa ta'ala ved hans barmhjertighet, at Allah subhanahu wa ta'ala ved hans miskunn, at Allah subhanahu wa ta'ala ved hans nåde, insha Allah, han skal tilgi oss. Allahs tilgivelse, kjære muslimer. Er ikke det al-Hujjaj er ute etter? Hvorfor drar det til hajj? Jo, de drar til hajj, fordi de har hørt fra Sayyidur Musalin og Imam al-Anbiya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, som sa at hvis du utfører hajj, og din hajj blir akseptert, du kommer tilbake som den dagen du ble født av din mor, altså uten synder. Så de som er på hajj, og de som var i går ved Arafah, noe av det beste de ba Allah subhanahu wa ta'ala om, der at Allah subhanahu wa ta'ala skal tilgi dem. Og hva med oss andre som vi ikke var på hajj? Måtte Allah subhanahu wa ta'ala gi en og en hver av oss, inshallah, bi'idhnillah, muligheten til hajj. Om ikke det er første gangen, men flere ganger, bi'idhnillah. Allahumma amin. Kjære muslimer, i går i Yom al-Arafah, hva var det vi var ute etter fra Allah azza wa jal? Jo, vi var ute etter det som ble rapportert i en autentisk hadis fra Rasulullah sallallahu alaihi wasallam gjennom hans følgesvenn Abu Qatada. Det står i Sunan ibn Majah, hadis 1730, at Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa, «Siyamu yawmi arafah, inni ahtasibu ala Allahi an yukaffira biha bihi السنة التي قبله والتي بعده أت الله سبحانه وتعالى سير محمد صلى الله عليه وسلم يهوبر أت الله سبحانه وتعالى وفص يوم عرفة هسكتي لي فور تو أور دي أور سم أر فاردي نسن فاردي و دي أور سم كومر سو شهر مسلمين فو إن داك سم دن عيد الأضحى في مو
alltid huske at noe av det største vi kan be Allah subhanahu wa ta'ala om, og noe av det viktigste vi kan gjøre hver eneste dag, det er å be Allah subhanahu wa ta'ala om tilgivelse. For når du fastet i går, du fastet Arafa, for du hadde hørt fra Rasulullah sallallahu alaihi wasallam at Allah azza wa jalla garanterer tilgivelse for 2 år for den som faster Arafa, og de som dro på hajj. Hvorfor dro de på hajj? Etter intensjonen om å komme nærmere Allah subhanahu wa ta'ala, etter intensjonen om å komme nær Allahs kjærlighet, nær Allahs barmhjertighet. En av de største grunnene til at de dro der, det er for at Allah subhanahu wa ta'ala skal tilgi dem for alle deres synder. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, wa lillahi alhamd. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه Så kjære elskede tjenere av Allah subhanahu wa ta'ala, jeg minner deg igjen at noe av det viktigste du kan be Allah subhanahu wa ta'ala, det er å be han ofte om tilgivelse. Og vet du hva, kjære bror og kjære søster, din elskede profet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, og hvem er Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Muhammad sallallahu alaihi wasallam var den som Allah subhanahu wa ta'ala åpenbart disse versene som ligger i surat al-Fath, sura nummer 48, når Allah subhanahu wa ta'ala ga han om nyheten om en stor seier han skulle få. Allah subhanahu wa ta'ala sa, inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara. Etter at Allah subhanahu wa ta'ala ga Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nyheten om en kommende, om en nærforstående stor seier, og det var fathu Makka, deretter så sa Allah subhanahu wa ta'ala at alle hans synder er tilgitt. Men hvordan var profeten sallallahu alaihi wa sallam etter åpenbaringen av disse versene? Var han en som var som tok livet etter veldig på en sånn lettvint måte, at han ikke pleide å be Allah subhanahu wa ta'ala om tilgivelse? Nei, men han sallallahu alaihi wa sallam, som Allah azza wa jall beskrev han i suratul Ahzab, i sura nummer 33, vers 21, at han er al-qudwa al-hasana, det beste eksempelet, den beste rollemodellen. Hva pleide han å gjøre, og hva pleide han å si? Han pleide å si, ja, ayyuhan nas, å dere mennesker, tubu ila Allah, be dere Allah subhanahu wa ta'ala om tilgivelse, wastaghfiruhu, og be han om å tilgi dere, fa inni, for jeg sannelig Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hør til kjære følgere av Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hvis du virkelig vil kalle deg en følger av Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, så må du følge han i dette, for hvis du gjør dette her, da skal du få suksess både i dunia og akhira. Hva pleide han å gjøre? Han sier, fa inni atubu ila Allah wa astaghfiruhu wa astaghfiruhu fil yawm 100 marra. Profeten sallallahu alaihi wasallam sier, kjære muslimer, at han pleide å be Allah subhanahu wa ta'ala om tilgivelse. Og husk igjen i bakhodet, sura nummer 48, suratul Fath, vers nummer 2, husk denne sura, og det var ikke der. Og så ser du at profeten sier til deg, jeg ber Allah om tilgivelse for hver bidige dag. Om dagen jeg ber han om tilgivelse 100 ganger. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, wa lillahi alhamd. Og kjære muslimer, for å avslutte, som vi ønsker Allah subhanahu wa ta'ala om tilgi oss, så må vi også tilgi andre mennesker. For i Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa, ifølge det Umar lærte fra ham, han sa, man la yarham la yurham, den som ikke viser nåde, Allah azza wa jalla skal ikke vise han nåde.
ومن لا يغفر و den som ikke tilgir لا يغفر له han skal ikke bli tilgitt av Allah subhanahu wa ta'ala. Så kjære muslimer, la oss på en dag som denne, يوم العيد الأضحى الأكبر, denne store dagen, la oss tilgi hverandre بإذن الله تبارك وتعالى, slik at Allah subhanahu wa ta'ala kan tilgi oss. Og den siste appell, kjære muslimer, jeg gir til dere, og det å huske at en av de hoveddelen av Eid al-Adha, det å huske de fattige, for Allah subhanahu wa ta'ala, når han snakker om det å offre qurbani i sura nummer 2, 22, suratul hajj, i vers 28, Allah subhanahu wa ta'ala sier, فَكُلُوا مِنْهَا spis fra det, وَأَطْعِمُوا الْبَائِسَ الْفَقِيرِ, og gi mat til den fattige. Og kjære muslimer, vi må ikke glemme våre søsken i Gaza, som nå i nesten et år har vært bombardert, teppebombardert. Mange barn har blitt drept, over 15.000 barn har blitt drept, og nå over 30.000, eller nesten 35 mennesker har blitt drept i Gaza. Kjære muslimer, hvis du har noe av sadaka som du har tenkt å gi, den beste du kan gi denne sadaka til, det folk i Gaza. Og glem ikke, kjære muslimer, vi skal ikke glemme dem. For hvordan kan vi glemme våre søsken? Når Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam sa at muslimer som en kropp, når en kroppsdel får vondt, så får hele kroppen vondt. Og vi har så mye vondt. Vi har gråtet så lenge, og vi har vært såret så lenge, og vi har vært triste og deprimert så lenge. Men vi glemmer ikke at vår beskytter Allah subhanahu wa ta'ala. Hva en som skjer med våre søsken i Gaza, Allah subhanahu wa ta'ala vittne over det. Og Allah subhanahu wa ta'ala visper han at alle de som døde i den krigen på verste mulig vis, på brutal vis, ja Allah, gi dem paradiset, si amin, kjære muslimer. Og Allah, løft dem og gi dem status av shuhada, ja Allah. Og Allah, gi dem alt det beste du kan gi dine tjener i akhira, si amin. Og Allah, vi spør deg på en dag som denne av Eid al-Adha, at du kommer med en stor seier for folket i Gaza. Og Allah, gi dem seier. Og Allah, beskytt deres kvinner. Og Allah, beskytt deres barn. Og Allah, beskytt deres eldre. Og Allah, beskytt alle muslimene i Gaza og hjelp dem, ja Allah. Ja Allah, vi har gråtet lenge. Ja Allah, vi har bedt til deg lenge. Og Allah, vi har vært lenge trist. Triste, men ja Allah, vi mister ikke håp i dere, i deg, ja Allah, azza wa jal. Hvordan skal vi miste håp i deg, ja Allah? Og du arhamur rahimin. Du den mest barmhjertig, men den som mest barmhjertig av alle som viser barmhjertighet. Kjære muslimer, igjen, jeg sier, glem ikke, kjære muslim, dine søsken i Gaza. Alle disse barna som blir drept, se på dem som dine egne barn og dine egne små søsken. Alle disse brødre og søstre som blir drept, se på dem som dine egne søstre og brødre. Og måtte Allah subhanahu wa ta'ala hjelpe alle muslimer i nød. سالي فلك غزة اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار اللهم أغث المسلمين في غزة اللهم فرج همومهم اللهم نفس كروبهم اللهم انصرهم ولا تنصر عليهم اللهم كن لهم ولا تكن عليهم اللهم كن لهم عونا ونصيرا وظهيرا ومعينا اللهم فرج همومنا وهموم المسلمين اللهم نفس كروبنا وكروب المسلمين اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار اللهم تب إلينا لنتوب اللهم تب إلينا لنتوب اللهم تب إلينا لنتوب اللهم اشفنا واشف مرضانا ومرضى المسلمين وارحم موتانا وموتى المسلمين واغفر لنا وللمؤمنين والمؤمنات يوم يقوم الحساب وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين عيد مبارك كل عام وأنتم بخير والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته وجزاكم الله خيراً.